Programmet presenteres av Ris Bilglass. Dum og deilig, jubo, jubo. Danse som en snegle, dum og deilig. Nå går det bra. Jubo, jubo. Øystein Dolmen, velkommen til Musikalsk Prat. Tusen hjertelig takk. Da sitter vi midt I Knudsen og Ludvigsen-rommet på Rockheim. Det gjør vi. Veldig koselig, egentlig, synes jeg. Ja. Ja, vi skal se mer ifra rommet her om litt. Mm-hmm. Alle sammen kjenner jeg fra Knudsen og Ludvigsen. Trenger ikke noe introduksjon. Vi vil heller vite litt rann. Hvor vokste du opp henne, Trondheim? Jeg vokste opp på Lamoen, med Lamoparken, I Aslak Boldsgate nummer 1. Veldig kort liten gatestubb med bare to nummer, nummer 1 og nummer 3. Så jeg vokste opp nummer 1, og tanta mi og fetterne mine vokste opp I nummer 3. Altså, vi hadde vannklosett I nummer 1, men det var gammeldags spandas I nummer 3. Men så var det var jo 3 etasjer. Så hvis de satt på toppen da, og slapp ned ting, så kunne de munnet kunne få det I høvet, hvis ikke det var laget sånne avsatser. Men da måtte jo transportere driten fra dassen og ut over kanten, så at det kom ned I kjelleren. Og da var det sånn rullebrett på alle etasjene, så satt de og syklet dritten. Veldig ålreit. Det så synd at det ikke finnes sånne ting I dag. Altså, du kjøper folk seg trimapparater og alt mulig, men for å holde seg I form før et tida brukte jeg, gikk bare på dass. Masse trening. Der vokste du opp sammen med mor og far og søster? Ja, søstra mi, Ellen Sofie, 5 år yngre enn meg. Ja. Ja. Og her du konfirmant. Ja, det også. Jeg var konfirmert, ja. Ja. Det var fin tid. Vi gledde oss veldig til å bli konfirmert, men dessverre jeg ble konfirmert 2 år for sent, dessverre. For sent til hva? Nei, for at inntil for 2 år før, så, når du var konfirmant, så fikk du kappe og dress, og så fikk du flathatt. Å ja. Og det var alle konfirmantene hadde sånn flathatt på høvet. Ja. Og plutselig så gikk det av moten, og så når jeg var konfirmert, så fikk jeg ikke flathatt. Så det var en nedtur da. Ja. Ja. Sier du det, ja? Ja, preget meg resten av livet. Når du har hatt tegning, for du har jo en veldig spesiell strek, Øystein Dolmen-streken. Ja, det den jeg kan. Det den du kan, ja. Ja. Den tegningen vi her ser, tegnet av en onkel av deg, det inspirerte deg veldig. Det var broren til bestefaren min, han jobbet på Vinje Transport som kontorsjef, ja. Og så tegnet han illustrert flyttebilene. Og altså det var den første store inspirasjonen min, fordi at det gikk an å ha sånne tegninger I det offentlige rom, det var jo helt fantastisk, synes jeg. Så det hadde nok en viss betydning for mitt valg av strek etter hvert, ja. Ja, Arbeideravisa var også en viktig samarbeidspartner I så måte. Ja, det var jo det, vet du. Jeg fikk jo diplom for trofast medarbeiderskap I gutte- og jentespalta da jeg var 8 år. Og da hadde jeg holdt på faktisk et par år og sendt inn tegninger til Arbeideravisen og holdt meg med lompeng helt til jeg begynte å gå med avisen I 12-årsalen. Mm. Ja, for her nå tegner jeg av en par hytter. Det fra Arbeideravisen. Ja, det nok det, ja. Det var, som du ser, var lettjente penger. Og her det første, skal vi si, bildet der en gitar implisert. Ja, du har fått tak I bildet der, ja. Det fantastisk. Det, den gitaren der, den bygde jeg selv på Rosenborgskolen, der jeg gikk der, på sløyden. Her ser vi deg sammen med et band ganske tidlig. Ja, det var ikke noe band egentlig. Det var fra revyforestilling på Katta. Og da vi laget oss et Beatles-band da, som vi opptratt med på scenen. Ole Paus, Gustav Lundsen og Finn Petter Holm og jeg. Ja. Ja. Med langt hår og greier. Langt hår, og det var eneste årsaken til at jeg fikk være med I det bandet, var at jeg hadde langt hår. Men problemet var at faren min oppdaget at jeg skulle på juleball med langt hår, så han beordret meg klippt samme dagen. Så jeg stille med parrykk da. Ja, du ble kjent med Ole Paus, ja. Han bodde I Trondheim I Vinning. Ja, Ole gikk jeg sammen med på Katta. Ja. Han var et år I Trondheim. Faren var sånn omresende militær, så... Generalvern? Jeg sier jo et eller annet av... Ja, det sånn titla Fenrik eller general, et eller annet sånt. Fenrik eller general? Jeg ikke ekspert på det titlene. Jeg hørte mora. Hva har du hatt opp igjen, egentlig? Nei, ikke så mye. Og det ikke så mye.
Det litt håndsprit bare. Mora di ble begeistret for en Ole Paus. Ja, det var en sånn korttidsforelskelse der da. Så, Ole Paus, han, vet du, han var jo en sånn, altså den ubehjelpelige charmen som en bestandig hatt hele livet. Den hadde den jo dyrket til fullkommenhet allerede den gangen. Så når vi hadde med han på fest, så var det ikke noen damer igjen til oss, altså. Det var garantert. Så, var han som snakket med dem? Nei, så vi ble litt lei av det da. Så jeg sa til mora mi en gang en lørdagskveld jeg skulle ut at hvis Ole dukker opp, så ikke ha opp døra seg, ikke slippe den inn, ikke, i hvert fall ikke si hvor jeg er hen. Og så tok det lang tid, vet du, før Ole kom opp trappa og banket på døra, og mora mi ble jo skjarmert rett i senk, for at der sto det altså en kis som ikke var, bare var høflig, men var galant og oppmerksom, og ordet galant fantes ikke som ord i gata våre, altså. Tok to minutter da, så satt Ole Paus inn på kjøkkenet våres og spiste opp søndagsmiddagen våres, mens faren min drev oss også skummet av rasseri på stua. Og Ole Paus var meget fornøyd over lapskøsten og sa at det var helt i orden med lapskøs, og det gjorde ingenting at det ikke var sherry til maten. Ja, ja. Var det i den tiden her du traff en Gustav, eller? Gustav hadde jeg egentlig truffet på Rosenborgskolen et par år før. Ja. Så... Jeg hadde jo troppa som nestredaktør i skoleavisa, og Gustav skulle ta oss som redaktør. Så jeg la inn en lapp til rektoren om at den nye redaktøren heter Gustav Klodvik Lorentzen. Klodvik? Klodvik, ja. Klodvik, ja? Ja, han ville ikke vedkjenne seg det navnet Gustav, da, så han trommet sammen klassen sin og skulle ta meg. Så hele den påfølgende timen så gikk jeg hvileløst rundt omkring i distriktet og torde ikke å gå inn på skolen. Men når dere begynte å spille, kom ideen med Knudsen og Ludvigsen-figurerne helt ut av det blå? Var det du som fant det? Var det Gustav? Nei, det var faktisk en del år senere. Da var vi studenter. Da hadde vi jo spilt som visesangere sammen i flere år. Seriøs visesang. Slo ikke an i det hele tatt. Det gjorde ikke det. Og så hadde vi hadde masse ideer som vi drev og turnerte hele tiden oss imellom. Og det, og noen ting ble det noe av, og noen ting ble det ikke noe av. Og så plutselig en dag så hadde det dukket opp liksom bare et sånt bilde i hodet mitt av tunnel og to personer til. Men navnene var ferdig. Ja. Så det hadde gått bare 3 sekunder fra ideen dukket opp til jeg tar det til Gustav. Og sa Gustav, jeg vil være Ludvigsen, sa han. Og dermed var vi i gang. Tegningene dine kom jo veldig fram ganske tidlig? Ja, men det var egentlig en sånn nødsituasjon. Fordi at vi ble invitert av NRK til å være med på en direktesending fra Nidarøhallen. Og da var vi ganske ukjent for så vidt, men vi hadde laget 3 låter om Knudsen og Ludvigsen da. Som vi skulle fremføre på TV-en. Og så kom TV-folk og sa at ja, hvordan ser Knudsen og Ludvigsen ut? Det var ikke peiling, sa vi. Ja, men det må vi vite, for det er jo ikke radio, det er fjernsyn. Og før opptakene så satt jeg opp om natta og prøvde å finne ut hvordan Knudsen og Ludvigsen skulle se ut. Og dagen etterpå så kom jeg da med noen skisser som jeg servert til NRK-folket. Og da Knudsen og Ludvigsen så nesten ut sånn som de ser ut i dag. Og dere har turnert over hele Norge? Ja da, vi gjorde jo det. Platene kom, slagerne kom. Ja, altså, vi sleit nok en del i første par årene før vi fikk gitt ut Grevling i taket. Ja. Det ble på en måte en døråpner for oss, men før det så var det ganske vanskelig, ja. Ja, vi har jo Grevlingen oppe i taket her. Så... Ja, den henger oppi her. Så... Ja. Nei, vi hadde jo fått Spellemannspris allerede i 73, og dermed så ble vi sendt ut på våres første Nord-Norge-turné, og det var før Grevling i taket. Det kom veldig lite folk, og etter en måned på veien så kom vi hjem med 11 kroner og 20 øre hver. Så det var litt stusselig altså, til å begynne med. Det var det. Men så løsna det med Grevlingen og alle de kjente og kjære slagerne som vi alle sammen husker. Ja da, og over tid så var vi jo heldige og fikk gitt ut plater som heldigvis hadde ja, sånne slegere som rett og slett kunne være som lokomotiv foran oss. Nå må vi få noe musikk her. Ja. Hva skal vi få høre nå? Du har jo Stones. Av deg? Av meg? Ja. Åja. Altså, jeg vet jo det at du har jo maset veldig mye om at jeg skal blåse litt liv i en gammel figur som er at gående stiller som heter Fiskalner Torske. Det kan jeg gjøre da. Ja, jeg synes jo liksom at når det er snakk om Knudsen og Ludvigsen, så må det være Fiskehandler Torske. Men så er det jo ikke Knudsen og Ludvigsen. Det har jo ingenting med Knudsen og Ludvigsen å gjøre i hele tatt, for det er jo Bakklandet Bassangforening. Ja. Ja.
Men det var en sånn sidegren av Knutsen Ludvigsen. Ja, det var en slags voksenunderholdning som vi drev med, som var basert på at vi... Gustav og jeg stod i Trønderes Mannsangforening, og vi ble veldig inspirert av Trønderes Mannsangforening, for at vi var 19 år, og gjennomsnittsalderen før vi begynte, den var over 80. Og da vi begynte i koret, så sank ikke gjennomsnittsalderen i hele tatt. Men våres første jobb, den bestod i det at vi kom inn på korøvels, og så sto kallene oppmarsjert, og vi fikk plass blant kallene. Men så var det sånn at enkelte ganger så var det en altså hvis det nå en andre bass skjær ut, så skjønner vi at da må vedkommende på do. Og så det var en del sånne tilfeller da, at eldre herrer, altså de må på do hele tiden. Så jobben til Gustav var altså følge kallene ut på do, Og sparkte dem tilbake, så jeg fikk det noen ting, og så led dem inn igjen. Så vi fikk ikke sunge så mye, men vi fikk være med på del 2 av øvelsen. For at i Trøndernes Mannsangforening så var det sånn at pjolter etter sangelse, det var viktig. Og for å få stigning i kvelden, for å si det sånn. La oss høre. Flaskene til høyre og notene til venstre i skapet. La oss nå høre fiskene der torske. Vi har en liten pause, sånn at vi får på oss instrumentene. Ok, vi skifter altså? Ja. Ok. Han fiskene der torske stod inn på butikken og fundert på livet i sjøen. Han lurte på om rongen fødde levende unger, eller om det bare var ei skrøn. Han sto der og spekulert, tenkte han pønska hvordan rongen hadde fått til det der. Og jeg kryp inn i magen på fisken i sjøen, og det var for slags ufin maner. Det er mye opp i høvet til en torsk, og det er mye opp i høvet mitt. Men han torske, han er farvendring, han ser ikke forskjell på mitt og på ditt. En annen gang stod han og sorterte kveit, mens innkom en polet i mann. Som kjekket seg rundt, han skavlet fisk, men han torske skjønner ikke noe han. Poletimann kjekker på fisken, snur med kvit han skal ha. Men en torske han står der og gjør ikke en mine til å eksplodere. Poletimann er så nervøs at det får tesse seg ut. Han er mye oppi høvet til en torske, og det er mye oppi høvet mitt. Men en torske han er farveblind, han ser ikke forskjell på mitt og på ditt. Torske venter, minutteren blir flere og flere. Til slutt så kikker han på politimannen og spør, sier man gjort noe gærlig enn fisken der. Og så begynte dere med planleggingen av en film, den første filmen. Første filmen, altså egentlig så var det meningen at Gustav og jeg skulle skrive film sammen, men så hoppet Gustav av den prosessen og skrev noe teater for teater i Bergen i stedet, mens jeg fortsatte å skrive film. Og så var det ikke mulig å få den filmen realisert. Vi hadde alliert oss med Sten Roger Bull, kjent TV-mann i Oslo. Men de som satt og valgte ut manus til barnefilm den gangen, det var ikke filmfolk. Det var to psykologer og en pedagog. Hadde ikke sjans, vet du, med Knutsen Ludvigsen der. Ikke muligheter heller. Nei, for dere kom jo aldri inn i barnetimen og barnetv heller. Nei, vi fikk ikke noe lov til å lage barnetv. Var det for sterkt? For trøndersk, tenker jeg. Nei, altså det er litt, altså Marienlyst og NRK-huset var et veldig rart hus, de var ganske lokal. Ja. Så vi var outsidere og rest landet rundt og sånne ting, og klarte oss veldig bra med det, for å si det sånn. Ja, og så går Gustav Lorentzen bort. Ja, det skjedde jo brått da. Ja, i et mosjonsløp i Bergen.
Ja, han var med på noe sånn orienteringsløp, sånn, ikke noe sånn proft orienteringsløp, for han var ikke noe sånn proffløper. Nei. Men det var sånn hobbygreie som han var med på. Ja. Og da datt han om da. Det var et forferdelig slag. Det var det. Det var veldig uventet, og jeg skjønte jo ingenting. Det må ja. Jeg bare si. Nei. Og da gjorde du ferdig filmen? Ja, den filmen som da jeg hadde satt og skrevet på, den var vi da for så vidt i gang med. Da kom en produsent fra Oslo, Trønder, Erik Vogel, og ville lage film. Og jeg fortsatte å utvikle det manuset da, over en del år. Og til slutt så klarte vi å få den gjennom Nåløyet da. Ja. Så hadde premiere i 2015. Ja, spennende. Det var kjempeartig. Det var fantastisk artig også å se Knus og Ludvigsen som animerte figurer for at, på lerret. For at det var ganske slitsomt å gå rundt og være animert selv hele tiden. Ja. Da misforstod du litt av den animert, kanskje? Ja, altså, jeg hadde ikke fått det med meg, men lærer etter hvert, skjønner du. Og du har jo turnert med tegningene rundt om i hele Midt-Norge i hvert fall. Ja, ikke bare i Midt-Norge, for så vidt, for jeg har jo vært rundt omkring sørover til Oslo og har vært veldig heldig og fått stilt ut en del på galleriet, en del av illustrasjonene fra Knus og Ludvigsen da. Ja, og så kom film nummer to i år. Ja, den fikk på en måte nye nåløya som den skulle gjennom da, og etter masse omarbeiding og skriving og sånne ting, så kom den også gjennom nåløyet. Jeg var med barnebarna og så på den filmen for kort tid siden, og ungene kan jo Knutsen og Ludvigsen-melodier. Det er helt fantastisk. Ja, det er helt utrolig. Ja, de synger så det gjorde med hele skjønner, kinoen. Du skjønner at jeg opplever jo veldig ofte det at ungene kan sangene og tekstene. Jeg kan ikke. Jeg kan bare det som vi har fremført på scenen over tid, men alt det andre har bare duttet bort. Jeg har ikke i hodet lenger, men ungene har det. Ja. Meget overraskende. Ja. Kommer det noe mer fint, tror du? Det er vanskelig å si, for ja. Det er jo et langt lerret du skal blekes hver bidige gang. Du skal ja. Sette i gang masse arbeid på spekk, og så skal du gjennom det der nåløyene for å få penger bevilget til å lage film. Da. Ja, jeg skjønte jo at det var en stund siden at det var planlagt for Anne-Grete Preuss. Hadde du lånt stemmen sin til filmen? Ja, hun var med, og det var faktisk siste hun gjorde før jeg gikk bort til det. Ja. Ja, Anne-Grete var en fantastisk dame, så vi var veldig glad for å få med henne. Vi har også sett deg i hver gang vi møtes. 8 år siden, det. Åtte år siden, det? Ja. Ja, første programmet. Som timene går. Ja. Ja. Ja, det er utrolig. Og der synes jeg du gjorde en fin figur. Der var du der var rolig, litt tilbakelent i Sten Dolmen. Ja. Men det skyldes jo at det var jo fryktelig mye pratkalla som var med ellers da, sånn at da er det artig å høre på, vet du. Men det var en veldig, veldig hyggelig opplevelse. Og fordi at veldig mye av fjernsyn nå for tiden går jo mye på det at det er programlederen som på en måte er helten i forestillingen. Og så kommer artisterne inn og er bare på en måte sånn staffasje. Ja. Og så skal artisterne være med på sånne quizzer, og så skal de lage mat, og så skal de gjøre alt mulig som de ikke kan. Men hver gang vi møtes er egentlig den delen av programmet hvor vi fikk fremføre hverandre sine låter, mens hovedpersonen var til stede. Det var ganske fantastisk altså. Ja. Og spesielt var det artig å være med på det første programmet, for da visste vi ikke helt, vi hadde ikke noe å sammenligne med. Så vi hang på en måte i en litt i løs tråd hele gjengen, i motsetning til nå da, som du går inn i et ganske kjent mønster og kan forberede deg på det. To små bulgarere. Ja, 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 ja. Det er bare til glede og forlystelse. Ja. En kompis, Jovan Pavlovic, han er jo en fremragende og veldig berømt trekspiller. Så at han har lyst til å spille sammen med på fritida, det synes jeg er veldig, det er en stor ære da, for å si det sånn. Ja. Så han spiller trekspill, og jeg gjør andre ting da. Ja. Vi skal nå få en melodi. Med to små bulgarere. Ja, ja, men det er helt i orden. Vi har et prosjekt som heter To små bulgarere forbedrer norsk viseskatt. Ja. Og det er altså et rett og slett et forsøk eller en oppgave vi har tatt på oss for å få høyna nivået på norsk visesang.
Riktig. Ja, for at det har altså det fortjener norsk visesang. Og synes du at det har lyktes da? Veldig, veldig. Det her blir så bra. Oh. Vi også, den sangen du skal få høre nå, som seeren din også skal få høre, det er en egentlig en palestinsk juletang fra Brasil. Ok. Ja, du skjønner at det var en han som har laget arrangementet til melodien. Altså melodien er egentlig også norsk. Det er derfor vi har tatt den opp da. Teksten også, for så vidt da. Men arrangementet, han som arrangerte, han var palestiner. Og så emigrerte han til Brasil. Og så fikk han tilsendt arrangementet fra mora som bodde i Etiopia. Og som ikke kunne nota. Så det var en veldig, veldig vanskelig prosess det der å få sendt et arrangement med brevdue fra Etiopia til Brasil uten at det var skrevne på nota. Altså, det en fantastisk prestasjon å klare bare få til det, og det skal vi fremføre. Når nettene blir lange og kulda setter inn, da sier vesle muesærbar til ungeflakken sin. Hvis ingen går i fella, men passer seg for den, så skal vi alle snart få feire jul igjen. Og heisane, hoppsane, og fallerellere, og julekvelden da skal alle sammen være glad. Heisane, hoppsane, og fallerellere, og julekvelden da skal alle sammen være glad. Lerina! Ah, hamala! Malala! Og musebestemora, hun tar et stykke kritt og sier ikke spise, det en smaker bare dritt. Og musebestefaren tar en akkevitt og havner rett på fylla, ikke mye, bare litt. Og heisan og hoppsan og fallerenere, for julekvelden da skal alle sammen være glad. Og heisan og hoppsan og fallerenere, for julekvelden da skal alle sammen være glad. Ja! Jeg var ikke klar over at musevisa var så internasjonal, Sten. Jo, altså mus har vært bestandig internasjonalt. Jo, altså, men... det finnes mus overalt, ja, det må du jo vite. Altså rotta for eksempel. Nemlig? Det var jo svartedøven, kom fra Bergen. Til og med rotta finnes i Bergen. Ja, men nå da er vi over på noe helt annet igjen. Ja. Du har glemt av gitaren din. Og farsken. Men så, vi har glemt av en ting til. Nei, hva? Vi har jo lovt Sjåran at vi skal komme tilbake til dette med rommet. Du dekorerte Knudsen og Ludvigsen-rommet. Ja, men det er ferdig nå. Det er opp der, det. Ja, men da må vi gå og ta den nå. Å, herre. Kjenner at det er sånn dribleri som sprer seg fra magen. Skal tro vi hadde spist igjen. Nå skal drømmene få slippe fri, for i dag er selve dagen. Knudsen går med nervene i spenn. Å nei da, å jo da. Nå er scenen klar og jeg tar mikrofonen. Tusen øyne lyser mot. Sammen steile, dum og deilig. Nå går det bra. Juba, juba. Fenen er en gammel gyngehest. Gitaren er en skinke. Ikke rart at folk er vill. Alt er stilig og det svinger mest. Med syltetøy som sminke. Skjønner ikke at vi får det til.
Ja, men det gikk da greit, det. Det gikk det. Du har jo... Men dere musikantene du hadde fått tak i, det var det rareste folk jeg har sett. Men veldig hyggelig at du fikk med broren din, da. Broren min? Ja, han napa. Å, oh, ja. Det var veldig ordentlig. Ja. Jeg skulle jo til å si ha det, nå, men jeg vet ikke om jeg gjør det, da. Jeg må bare ferie. Ha det. Takk for noe. Vi snakkes. Ha det. Ja! Ja! Åtte! Hils hjem! Nei. Programmet presenteres av Ris Bilglass.